Det som viktig for oss når vi skal velge bolig jo egentlig fasilitetene rundt. Det jo mange boliger å velge mellom, men det jo det tilbudet vi har i hverdagslivet som attraktivt og som helt spesielt her med bakeriet, restauranter, nærhet til sentrum, nærhet til havet, som blir veldig bra. Jeg tror det kommer til å gi Tromsø en helt ny puls og dimensjon. Unge folk som Emma vil være her, jeg tror det kommer til å være hyggelige pensjonister og folk midt i livet som kommer til å storskives på vervet og med de fasiliteter som her. Vervet blir jo et veldig stort tilskudd, og kanskje en forlengelse av sentrum, som fører noe helt nytt og likevel tar vare på det som så fint med Tromsø. At man kommer hit, og så har du fortsatt brua her, og du har utsyn til Ishavskatedralen.